for en stykke sjokolade. Jeg har kjøpt voksen og pøler. Her får dere ekstra norskundervisning for at dere skal slippe å ta dette opp igjen før dere begynner på videregående. Så følg nå med. Dette er meg. Johannes Fjell Jensen. Jeg må til legen. Ja, bare gå du. Hva lo du? Renner av igjen her. Akkurat nå ser frem den største gleden jeg har. At de tar feil. Driten min er den faste fienden. Og det er noe et sunnhetstegn i det minste. Hei. Sett deg inn. Nå blir det rock'n'roll her. Så, Janus. Håper jeg ikke at du dropper medisinen igjen. Ja. Det var bare en glipp, altså. Det er ikke noe... En glipp? Det var fjerde gangen på et halvår. Jeg skal sørge for at han tar medisinen sin, doktor. Gå og sett deg i bilen, du. Kan jeg få kjøre? Det blir ikke aktuelt. Blåmerker igjen. Jeg hadde et lite uhell. Typisk meg. Hvor tid skal han gi seg? Musikkakademiet koster 150.000. Visste du at Johannes har sluttet å ta medisinen sin? Det var vel bare en glipp. Det er sånn som skjer. Jeg hadde sikkert ikke fått lov om å ha hatt pengene selv engang. Johannes, maten er klar. Thank you.
fisk i dag igjen. I morgen vil jeg ha entrecôte med hvitløksgratinerte poteter. Nå tar du tabletten din. Dette er for deg, mor. Spis fisken din, gutt. Du har godt av å spise fisk. Se her. Spis potetene dine. Takk for maten. Tror du at disse medisinene er helt nødvendige? Du har jo selv sett hva som står på papiret for Dr. Brown. Det er jo tydelig at han trenger litt styring for hvis han skal ta over bedriften. Jo, men jeg tenker bare at det er litt voldsomt. Og ADHD er jo også et flytende begrep i våre dager. Hva vil dette? Brown er en kompetent mann. Og de der konspirasjonsteoretiske bøkene som du driver og leser, de bare setter griller i hodet på deg. Nå. Nå ble det rock and roll her. Konkursen ble meldt torsdag i forrige uke, og ryktene sier at det skal være et søksmål på 150 000 norske kroner som førte til Fjell Jensens konkurs. Dette var nyhetene.
Klokka er 16.04.